Tusen takk, president. Den siste kompetansereformen vi hadde i Norge, den var en stortingsmelding i 1997. Da begynte jeg på skolen. Det har skjedd en del ting siden den gang. Kunnskaps, teknologi og arbeidsliv, det forandres i et stadig raskere tempo. Og den teknologiske utviklingen, den endrer arbeidsoppgavene våre og gjør at mange vil måtte lære nytt flere ganger i livet. Kompetansepolitikk, det har vært i mange år kun et veldig fint ord man har brukt i middagstaler. Og frem til nå i debatten så har jeg knapt hørt noen i opposisjonen snakke om det. Men det jeg er glad for er at regjeringen de siste årene har hatt budsjett og tiltak som fyller kompetansepolitikk med innhold. Sammen med partene i arbeidslivet har regjeringen lagt frem den første nasjonale kompetansepolitiske strategien, og nå er vi i gang med en stor kompetansereform. Kompetansereformen, det vil være en av de viktigste velferdsreformene i Norge de neste årene. Og det er kanskje litt overraskende for venstresiden å høre, for de reduserer ofte velferd og velferdsreformer kun til et spørsmål om offentlige ytelser. Men for Høyre så tror vi ikke at velferd skapes og fordeles kun ved et statsbudsjett. Velferd skapes av mennesker i de små fellesskapene, i lokalsamfunnene og på arbeidsplasser. Et tillitsbasert og bærekraftig velferdssamfunn er derfor avhengig av at mennesker føler de kan bidra, at de har kompetanse som folk trenger, og at andre forventer at de stiller opp. Det er et individuelt ansvar, men også et samfunnsansvar å sikre at mennesker ikke går ut på dato. Vi må sikre at det finnes et fleksibelt og helhetlig system som gjør at man raskt kan fylle opp kompetansegapene når og gjerne før de oppstår. President, one size fits all, det fungerer ikke, hverken i skolen, i voksenopplæringen, i introduksjonsprogrammet eller i kompetansepolitikken. Vi vet at kompetansebehovene de er svært ulike for ulike mennesker i ulike livssituasjoner og ulike bransjer. I dette budsjettet så prioriterer vi derfor fleksible videreutdanningstilbud innenfor teknologi og digitale løsninger. Vi prioriterer et bransjeprogram der særlig utsatte bransjer, som omsorgssektoren og industri- og byggenæringen, får skreddersydde kompetansetilbud. I noen bransjer så kan behovet være et fagbrev nummer to. I andre bransjer så kan det være et tilbud om fleksible og kortere moduler ved siden av full jobb og boliglån og familie og Volvo. Det blir også mulig med dette budsjettet for flere å fullføre videregående eller få fagbrev mens de står i jobb. Høyre vil ha en voksenopplæring som tilpasser seg deltakerne og deres livssituasjon. Det er mange voksne, unge og eldre som har klart å kanskje få den første berømte foten inn i arbeidslivet, enten som ufaglært i industrien eller dagligvarebransjen eller barnehagesektoren. Og den ene foten, den er veldig viktig. Men med mer kompetanse så står man stødere over tid. Bedriftene de forteller om et stort behov for ansatte med yrkesfaglig og fagskoleutdanning. Og de signalene har Høyre og regjeringen tatt, og vi har vært veldig tydelige i våre prioriteringer. Vi har for det første prioritert et yrkesfagløft for å redusere frafall, styrke kompetansen til lærerne og øke læringsutbytte og motivasjonen i undervisningen. Og i dag så trenger man ikke å gå over sjø og land for å finne en fagskole som er i gang med å utvikle nye, fleksible studietilbud. Fagskolene samarbeider tett med bedriftene, tett med næringsklynger, og de snur seg raskt når nye behov dukker opp. Jeg er overbevist om at det er kvaliteten på tilbudet som er nøkkelen for å lykkes fremover, og det er det vi prioriterer. President, det er lett for politikere å bli så glad hver budsjetthøst, for vi har gleden av å fordele flere milliarder kroner til viktige tiltak. Men vi må ikke glemme hvem som skaper det vi fordeler. Vi må ikke glemme at livslang læring det avhenger av flere arbeidsplasser, norsk eierskap, at bedrifter har mulighet til å investere kompetansen til sine ansatte. Det norske arbeidslivet har en stor fordel, og det er at det er en viktig læringsarena. Og skal vi da lykkes med en kompetansereform, da hjelper det ikke å gjøre som Arbeiderpartiet, gi litt med den ene hånden, og deretter sende en kraftig ekstra skatte- og avgiftsregning til norske arbeidsplasser med den andre. Vi må spille på lag med partene i arbeidslivet, slik at den enkelte er trygg på at de har en jobb å gå til over tid. Høyre kommer aldri til å være et parti som snur 180 grader og skifter mening og satsninger i skole- og kunnskapspolitikken over natten. Det overlater vi til Arbeiderpartiet. Høyre går i bresjen på å svare på de utfordringene og de bekymringene folk føler på når endringene skjer raskt. Vi vil sikre at Norge har den kompetansen til å lykkes med en grønn og teknologisk omstilling. Og vi prioriterer det viktigste,
Det som gjør at folk får muligheten til å ta ansvar for seg selv og sine nærmeste i gode fellesskap, og det er kvalitet.